så jeg har bestemt avstanden mellom spreadermattene. Ja. Nå skal jeg gå og sjekke om de står i riktig retning. Ja, det håper jeg at de gjør. Ja. Hvis ikke så er det mest, så tar de feil. Nå befinner vi oss på AF Offshore Decom, miljøbase Vatt. Her driver vi med resirkulering av stål, river plattformer og sånn som det, som kan brukes til senere prosjekter. Her, ja. Rakettene må være vinkelrett på, fordi hvis de står i samme retning som flensene, ja, så tåler den ikke like mye. Det var sånn det var. Jeg studerer til å bli maskiningeniør, så jeg har praksis her i sommer, og skal fungere som både prosjektingeniør og som feltingeniør, så jeg får liksom the best of both worlds. Både teori og ut og se hvordan det fungerer i praksis. Mm. Og når dere målte, målte dere i forhold til alle disse målene her også? Alt var lagt inn, ja, for vi brukte sånne landmåler. Det er gøy å være med på hele den prosessen med hvordan alt fungerer. For når man både jobber med det inne og ser det ut i praksis, så gir det liksom så mye mer mening. Jeg har følt på veldig mye på en måte mestring, og det er veldig relevant. Den står rett. Ja, den gjør det. Men da står jo den feil, da. Ove, er du ute på basen her, en plass? Jeg tror jeg fant en liten lupen av en liten feil. Men er det jo bare å rotere den? Men hvis du ønsker det, så kan vi snu den 90 grader. Ja, så kan vi se på. Du ser på disse her linjene, så er det sveist liksom plater inni denne. Og de må ligge vinkelrett på bracketene, sånn at de tåler den vekt og kraften de skal ha. Hvis den ligger samme retning, som jeg har forstått det, så blir det litt svikt i systemet. Så derfor må de snus.